Hei, hei! Oi, det var høyt. Kan du skru ned litt? Hei og velkommen, alle sammen. Det er godt å se så mange foreldre her. Og ja, voksne som er her på show. Henning er jo dårlig, så vi fikk overta. Det er jo rimelig sårt etterlengta, det showet her. Det er jo 3 år siden sist vi hadde. Så det er faktisk ganske mange gymnaster som er oppe her som aldri har opplevd et sommershow før. Og gjett om de er spent da. Det er, ja. Det er mange barn som har sovet dårlig i natt. Kribla. Men. Men det kjekke er at nå får de endelig vise dem alt det de har øvd på, og strev som blir nok. Så må vi også orientere litt om nødutganger og toalett. Toalettet er retning sånn, ved inngangen. Så har vi nødutganger som er på sidene, og foran og bak. Så må vi invitere en si at det blir en pause på 35 minutter midt i showet. Showet blir også filmet og lagt ut på vår sin YouTube-kanal. Så der kan man også gå inn og se det. Og så skal vi ha sommertur i uke 26, 27, 28. Og det har vi fått støtte for fra Gjensidige, så det er gratis. Så her er det bare å melde seg på. Det var ikke noe mer, så da er det bare å kjøre show!